Det var en gang på en vanlig dag hvor stillegeit ante fred og ingen fare. Stili! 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 Hva det, Ulv? Det brann eller noe? Ja, det en brann i hjertet mitt. Det var det, Stili. Hva? Jeg ba Tai-Tai ut på date, og hun takket til slutt ja. Vi skal spise middag i kveld. Det flott! Fantastisk, ja! Men jeg trenger nye klær for anledningen. Det ikke noe problem. Jeg må også finne god mat. Det heller ikke noe problem. Jeg må se veldig kjekk ut. Ok, det blir et problem. Ok, det en spøk. Før vi fikser på stilen din, blir vi nødt til å bli kvitt den lukta. Lukten min? Lukter jeg ikke godt? Du lukter sur melk. Æsj, du har kanskje rett. Hva kan vi gjøre med det? Stili hadde en idé om hvordan få ulven ren. Jeg sa gå uti! Jeg venter her! Nå det tid for litt kolonn! Nå, hent litt honning fra bikuben. Litt melk fra kua, da. Jeg antar at vi burde hente noen jordbær. Klipp dem! Mos dem! Bland dem! Du kan gjøre deg klar nå. Hvordan ser jeg ut? Ikke glem kolonnen. Fint. Nå ser du fantastisk ut. Ulv fant et vakkert sted i skogen og satte alt klar for piknik. Han ventet på Tai-Tai med blomster i hånden. Og da hun kom... Ro deg ned! Hyggelig å se deg, Tai-Tai. Hyggelig å se deg også. Hva den lukten? Jordbær? Ulver lukter ikke jordbær. Jeg vil ikke engang se på deg.
Kan deg, ulv? Men jeg gjør det for å lukte godt for deg. Brukte vi for mye? Beklager, ulv. Jeg visste ikke at Tai-Tai likte lukten av sur melk. Det blir ingen kolonn neste gang. Det var en gang i et malerstudio at kunstnergeiten malte som vanlig. Men hun var ikke i godt humør denne dagen. Åh, det blir ikke riktig! Oppfinnergeiten ble nysgjerrig da hun hørte søsteren sin murre. Hva, kjære søster? Får ikke riktig rødfarge. Jeg tror alle disse neiene sine er røde. Nei, se. Dette er hummerrød. Dette er eplerød. Dette er roserød. Dette er tomatrød. Så? Jeg vil at det skal være like rødt som Mars. Mars? Planeten Mars? Det er Mars. Hvis du vil, kan du bruke romskipet mitt til å dra dit. Virkelig? Kan vi dra? Selvfølgelig. Kult, for jeg gikk tom for solsystemsfargene månehvit, neptunblå og saturngul. Mens de to søstrene fortsatte å snakke om farger, var det noen andre som også lyttet. Og det var ingen annen enn den store, stygge ulven. Mars rød. Neptun blå. Jeg vedder på at bokser med maling med de fargene er dyre. Jeg kommer til å bli rik! Kunstnergeiten var spent på å legge ut på romreisen. Kunstnergeiten landet på månen først, slik at hun kunne få litt månehvitt. Wow! Se på det! Denne malingen glitrer! Så dro hun til Mars for litt rødmaling. En rover! La meg være i fred! Slipp meg! Så vakker rød! Så dro kunstnergeiten til Neptun. Blå maling! På vei tilbake landet hun også på Saturn. Hun fant den beste kobbertonen av gult. Thank you.
ikke forlatt meg! Etter en lang reise kom hun endelig inn i jordens atmosfære. Da de landet på gården, gledet kunstnergeit seg til å begynne å male igjen. Hei, lerret! Jeg skal lagre vakre malerier! Jeg skal selge alle disse maleriene og bli rik! Så snublet ulven og falt. Alle fargene blandet seg. Å nei, det kan ikke være det! Ulv, hva gjør du her? Jeg prøvde å sortere ut disse fargene hele dagen lang. Er dette marsrød? Nei, det er gulrot-oransje nå. Og dette? Dessverre ble det druelilla. Jeg vil ha mammaen min.